Velkommen til ny episode av Kasper på kjøkkenet. I dag så skal vi lage mørbra biff med fløtegranete poteter, asparisbønner og babygulrot. Og vi kommer til å ha en saus som er en bearnaisesaus. Jeg bruker ikke to kamera nå, nå bruker jeg bare min 80D, så jeg håper det funker. Gjerne kommenter nede i kommentarfeltet til hva jeg skal lage til neste gang, og hva du syns om denne settingen her. Så, la oss egentlig begynne å lage mat. Da skal vi kjære løk. Jeg glemte å nevne at det skulle være løk dette her, men vi kjære løk. Du kan enten steke løken, eller ha rå løk. Jeg velger å ha rå løk, for jeg ikke så veldig glad i stekt løk. Så jeg pleier å skjære så tynt jeg klarer. Som jeg nevnte i forrige episode, så er ikke jeg så veldig flink til å skjære smått da. Når det jeg har gjort, så pleier jeg å ta en tallerken, og så legger jeg løken på, ja, på tallerken. Vi skal gjøre klar fløtegratinerte poteter. Da er det da en ildfast form som ser slik ut. Kjæresten har da kjøpt en slik fløtegratinerte poteter, klassisk med fyldig fløtesaus. Ferdig på 30 minutter i stekeovnen på 225 grader. Jeg pleier å bruke en gaffel, prøve å fordele den her så godt man kan. Og ettersom det skal stå i 30 minutter, så er det egentlig bare å putte den i ovnen. Da har vi kommet til mørbra biffen. Dette skal da krydres med grillkrydder og vanlig pepper, svart pepper. Dette er litt klisse, så da må man bruke papir. Så banker man litt forsiktig, som jeg pleier å gjøre, for å få en mer form. Det gjør også at det blir lettere å steke den. Så har vi kommet til å bruke grillkrydder. Det er bare å ta, og ta så mye grillkrydd man ønsker å ha. Når du har gjort det, så tar du sort pepper. Her må man ikke prøve å ta så mye, for da blir det veldig svidd på toppen veldig fort. Ønsker du å ha salt, så kan du legge det til, men som jeg sa i forrige episode, det var at jeg ikke er så veldig glad i salt. Nå gjør vi det samme på andre siden. Grillkrydder. Og sort pepper. Og da er det bare å begynne å steke det på stekeplate. Da skal man sette på vannet her til aspargesen og babygulrøtter. Og så venter vi til det blir litt varme, så skal vi begynne å putte opp i det. Da har vannet begynt å småkoke, da kan vi putte opp i babygulrøttene, opp i den lille kasserollen her. Og så kan vi ta aspargesbønnen oppi her. Man tar veldig forsiktig, for det her er varmt. Varme greier. Da er det på tide å begynne å steke mørbra biffen. Da bruker jeg melange smør. Og så bare dasher vi på med litt olje. Setter vi på plate. Det er veldig viktig. Så finner man fram en stekespade. Da velger jeg den store her. Nå ser man at det koker litt her. Da kan vi sette ned den her til 7. Så jeg pleier bare å smøre rundt her når jeg ikke har så veldig mye å gjøre. Så er det bare å la smøret smelte. Nå har fløtegratinerte poteten stått inne i 30 minutter, men man ser på fargen om den er ferdig, og den er jo ikke helt ferdig enda. Nå står den nede i ovnen her, men vi lar den gå noen par minutter til oss, slik at den får litt gyllen farge på toppen. Da har smøret begynt å koke, da kan vi ta fram biffen. Nå sa jeg litt feil, det jeg mente var at smøret har nå smeltet.
Og det er jo greit å ha en som hjelper meg å passe på hva jeg sier, fordi kjæresten er jo i bakgrunnen, fordi hun nevner jo, eller nevner om jeg sier noe feil, eller uttatt ting feil, da. Veldig, veldig, veldig viktig. Tommel opp! Dette her går ganske fort, så vi setter ned platen til 6. Nå kommer til det bråke litt, grunnen er sett på ufta. Allikevel, ja, dere hører meg, og det er greit. Jeg ser på kamera at det, lyden er grei, og perfekt, perfekt, perfekt. Så jeg pleier å snu de her ganske kjapt etter hverandre, for å få litt mørhet innvendig. Jeg liker å ha biffen veldig rød, så jeg steker veldig fort. Men hvis du ikke liker han så rød, så kan du steke det på 3 minutter på hver side. Da er biffen ferdig, så da skal jeg ta av plata her, og så skal vi da putte den her på en tallerken. Da har man tatt ut fløtegratinerte poteter, da har du fått en fin gyllene farge. Så nå er det egentlig bare å legge det på tallerken og smake på det. Jeg hadde litt uheldig med bearnaisesausen ettersom at jeg gjorde det litt galt, så kjæresten kom til å lage det, for hun er mye flinkere på det enn det jeg er. Da var maten ferdig. Det tok litt lengre tid enn det jeg tenkte, men slik ser det ut. Nå er det bare for meg å sette meg ned og kose med dette her. Hvis du likte denne episoden her, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet på hva jeg kan lage til neste gang. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en skyvisioner, så snakker du til en ny episode av Kasper på kjøkkenet. Ha det bra!